whatever. Try not to. Yeah, yeah. Ja, altså det er ikke verre enn at det er godt for noe. Nå er hun her til kiosken. Sjukmeldet på tredje måned. Tåler ikke lite grann i kjø før hun ser svarte byen komme haglende inn av fjordet. Så nå har kapteinen om bord her skrevet seg hjemme der nede i Thailand eller hva, Kina eller hva svarte det var. Hun ville ta over kioskdriften her. Meget positivt, synes de. Dette er meget oppegående innvandring, det vil jeg absolutt kunne si. I dag, nå vil jeg ta seier min igjen, nå vil jeg ha dagens seier. Jeg bruker å ha en karbonade smørbrød. Dette her er da karbonade på thailandsk vis, eller hva det var hun kalte det. Se her, hvor elegant du. Omtrent ser det som hun rota ihop julepynt i midten i maten her. Se. Og denne her karbonade, eller hva i faen, det er som var en kjøskjern, altså. Men det er litt maritimt. Lite grann maritimt anlagt det er hun der i kjellet. Hun for her og spratt i sted. Det var bare, så føtten i går så trommestikket bort i henne her. Hun er jævla tittføtte og litt sånn pottesvensk klippte, vet du. Hun er jævla effektiv. Så må vi se her. Faen, jeg skal... Er det ikke kniv eller ferne på gulvet? Hallo? Er det kniv og gaffel på ditt faen? Jeg er så svalt, jeg kunne døde her, altså. Ikke... Jeg eter med fingrene, så. Ha lite grann ketchup. Jeg var så svalt igjen oppi. Her er litt ketchup på her. Ja, det er ketchup ditt da. Små flasker, vet du, men det er små folk med disse kineser. Hennes det er vel flasket handstørrelse, vet du. Skal vi se, skal jeg bruke disse jævlige tannpirkere hun har lagt med, altså? Vet du, det er sikkert jævlige gliser mellom tennene i Japan, eller hva det var. Se. Jeg kan prøve denne her tannpirkere. Løyve denne, da. Her, ja. Dette er ris. Ja. Og dette var faen ikke ketchup. Hæ? Du, de hjelper meg, altså. Her er du glas. Dette var jævla sterkt, altså. Det er ikke det ketchup du ikke styrer her. Å, du himmel og jævla. Jeg må drikke det. Må jeg. Dette var noe svinemakt. Du, hvor sterkt det var. Ja, da, det var faen altså. Ja, ja. Ja, da. Se her. Her, ja. Her er du deg. Her er du svinepelsene. Jeg ligger her borte nå. Der er der 10 mann oppe i en liten båt der. Så vitt han er opp for å være skorpinje. Tyskerne, vet dere, kjører vi hit. Et mål for å gjette, det er å støvsuge havbåten i her. Det er for seid, og det er torsk, og det tar imot alt faen så de kan stappe inn i kjeftet. Og så er det fulle disse støgge bobilene. Det er fulle med sånne her frysere greier, vet dere. Tjåk fulle med fisk, vet dere. Pillråte hele dette fiskegreiene før de kom til hjemme til Tyskland. Men, men. Nei, takk og pris. Det går så sent med disse forbannede bobilene, altså. Ja, ja, rolig nå. Der, ja. Inge her. Her, ja. For you don't speak Norwegian. You have to follow that man. Og hva er det? Ikke så forbannede snart nå, da, så du klasker ifra meg her. Så det, da er det vel. Skal vi se nå? Nei, ja. Skal vi se her? Ja. Ja, du må bare flytte. Forbannede tysk! Ja, det er bare å flytte. Når ikke du klarer å holde ruta, så må du til helvete bare være. Du kan dra de ut bare og begynne å fiske opp alle fisken du skal dra med de. Helvete styret! Ja, når ikke du klarer å holde ruta, så får du bare være. Vet du, disse bobilene, det er så vidt der er hestekraft oppi. Altså, når saudinge går fra de opp gjennom stryen i fjellet, da må du jagge med ta et hint, altså. Ja, ja, det er 4 timer til neste. La gå! Her er vi sent ute allerede. Hallo? Så, ja, da, det var faen altså. Ja, ja. Ja, da. Se her. Hallo, ja. Da blir det en 15 minutts lovpålagt pause her. Der en kan ta sin matbit og forskjellig. Dass finner de bakken her nede til høyre.
och kaffemaskinen mitt i bussen. Då är det kaffe på ena sidan och te på hit. Så te är pappegar och något. Eller ge fan i hela maskinen. Det blir ett förbannat söl utoverallt. Det gillar jag förut. Håll hudat på och vill, okej. Det här är liksom höjdpunkten på dagen. Få glöst över mörnet och gläfsa ner i arkivet. Men tjocka det där ligger och dundrar mig idag då. Ja väl här, slå sammen våld och östa. Ja, det skulle ha varit far. Fan var det nästa alltså. Att de ska bjunde och slå ihop östa med våld. Det har varit dubbelt så många idioter här då. Och då har vi plötsligt världens största galna hus visst du lägger tak över inga kommuner. Nej, Vatikan alltså. En våld... Nej, fan, nu känner jag blodträckt. Alltså. En vålding ska inte få fara runt här och skryta på sig att jag är från östra plötsligt. Och jag är från östra Ivar Åsen. Nej, tack och pris du! Ser du här? Dina herrar får pölsa i hatta i veckan och på samma kjäva. Det är bara flytten runt efter hur du vill ha henne. Tär du in lite i bit. Då har du kjäv i många dagar. Det är spart i tak. Så här nu. Där kommer det pinare en bil. Jag kände hjärterot att slå efter du. Lägg med blinkljuset på här ja. Där ja, där ja. Ha! Det var pinare i Volding. Nu får han. God jul ja. Hallå. Så, ja då, det var fan alltså. Ja, ja! Ja, ja! Ratata! Nydlig dag! Sola skine! Alltså när du fär svarte by att det rävt ut idag är det verkligen sommar. Kjort och våt och god här. Ska vi se om det är något postpjask? Här är något styr. Vad i fan det där är tryckt ner i här då? I hel... Nej fan, är det sån valgrejer nu igen då? Är det kvart fjärde år det tar styre där då? Du ser, nej fan alltså! Alltså detta här är styre här, detta här är lokalpolitik. Alltså här ska du stämma på person, inte parti. Är det inte en jävla person i helvete fan alltså? Är det inte en kar du kan ha tilltro till på detta styre här? Förbaskade hjälpelös i gäng hela grejen. Allt är tillfälligt. Är det? Alltså, men hade du sett Kjellen Byggset i den glada situationen bak skuta in på detta ordförarkontoret? Nej, då skulle du verkligen ha fått svung på det. Nu ska jag visa dig hur tillfälligt det är. Visst du blir med här nu ska du få se. Ja, så tar vi bara här, lägger ut över Sönmörslista, Kristelig Folkeparti, SV, hejle dritt i sån. Gott utöver här, blandar det gott så våra god syper det där. Sån. Ska vi se. Här. Här ja. Ser du där, akkurat där, så här med den. Här ja. Här ja. Anja, så är det bara gå bort här, så är det. Där ja, ser du bara. Där. Då, oh ja. Detta var lite Olsen, du. Det var pinare. Alltså, hur har i kartor var för? Det var på Plattingdansen på Norrfjörd i 74. Tog möjdom med och hejle skitit på mig. Ja, ja, hur festar man mig? Hallå! Ja, då, det var fan alltså. Ja, ja. Ja, då. Så här. Ja. Alltså, jag effektiviserar lite grann det till ägginköpet på väg till jobb. Jag handlar fan inte ägg på butikken. Det där gångarna prisarna med 1000. Här är det självplock rätt ifrån bonden. Här ska ni få se kvinnlig arbetsplats. Hör det inga förbannades kacklingar in på här. Det är alltså det slika kacklingar som en stajtens av vårt våra hane här. Det är 6-8-9000 hönor här alltså. Möget uppegående grejer alltså. Hör! Hon trädde så hörde när Karl i hagen, inte han med bjudna kackla igen. Det var en kvinna som drar igenom utav sofa, jag sett motor på honom och får bara runt det på nere i Oslo byggda. Ja då, det var rykande färskra glöd omtrent alltså.
hvor heiter det? Dette skal være hovedblodfartsordre til min arbeidsplass. Nei, hvor salte det for et... Nei, faen, nå det egg utover hele helvete her! Så kommer jeg her nå, de skal nå arbeide i. Nå kom litt herifra. Jeg kan det du... Jeg kan... Og flytte de til helvete herifra! Nei, hvor salte... Nei, vet du hva? Ja, ja. Jeg var nå egentlig begynt å se om etter nye biler. Nå er det vel mer eller mindre bestemt. Alt er en ende, men pulsa har jaggu det to. Ja, ja. Til bussi. Hallo! Så, ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja da! Se her! Nei, det er bra fredelig. Se denne strandsonen her. Her er ikke et hus, ikke en hytte, ikke en båt. Ingen. Bare hør fjellveggen svare. Hallo, ja! Hallo, ja! Der, ja. Meget oppegående. Og altså, du vet, nede i Oslobygda og utfører, der er det tett i tett, vet du, så var det haglbyer borte i hjørnet, med hus og hytte og naust og båter og faenskap. Det er ikke nok på at du ser naboen, men du ser nøyaktig hvor grillmatet fer inn og hvor han fer ut igjen. Nei, en må kunne pisse i sin eie haje og få ørlig til fred, altså. Det må jeg absolutt kunne tåre å påstå, altså. Vel, vel. La gå. Eneste skulle vært lov å bygge opp i siden her, det er fargekaiet. Eneste godteker er farge. Hallo, ja! Hei! Hør du hvor han svarer? Meget oppegående i naturen. Her skal vi regne oss inn under land. Kjengel! Så fredelig og fint her! Er det ikke noe som plager? Nei, det er ikke... I helvete! Nå har jeg kommet hit med disse bærumsossene. Fare her! Og ødelegge for andre skal kose seg opp i fjørs! Helvetes folk! Ja, hva heter det, Fering? Helvete! Fering i propeller nå! Farbe! Ja, ja. La gå. Da slipper jeg i hvert fall å dusje i kveld. Saltvatten er jævla bra. Det er både for biholding og hele for potensialt. Ja, ja. Himmel og hav. Hallo! Ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja da! Se her! Nei, jeg forstår ikke til gnål om disse forbannede bensinprisene, altså. Hæ? Jeg finner noe for en 200-lapp, i samme faen kan koste denne bensin i. Reit! Nei, hores! Det er ugåelig spæra her! Pina, det går en lyst... Ja, da må jeg ha med en nye pære, altså. Hallo, ja. Hva heter din lyst pære? Om vi skal ha pølsemeny? Du ser meg jagger ut som en pølsemeny, du. Og så diskuterer vi kvinnfolk omtrent som leser aviser i motvind, altså. Er det dette styret her, det? Hva i faken det som ligger her, da, og ruller? Er det sånn her, ser det sin hundelort som ligger her? Ja, ja, dine bakkaste der var meget oppegående, det må det. Ja, ja. Det var grunnig helt perfekt, det altså. Det var grunnig svolt inn, det passer fint med pilsen, altså. Se her, får jeg øre litt i. Ja, hva steik og vant og vant, og faen, hvor er brusa nå, da? Ja, hvor er helt det, altså, utover hele for... Ja, ja, det er ikke verre sol og kine. Forbannede stritt, altså. Du har gått bensintore med på hele forbannede sturet, altså. Nei, takk i mitt hjem. Forbannede styr, altså. Nei, hvor er hei... Hva i faen er tanklåtje på dette her? Nei, faen, altså! Jeg fyller diesel, jeg gir faen opp i hele greia, altså. Ja, ja. Det er noe å gjøre billigere med det.
Rai-ti-ta-ti-ta-i-da-ra-ra-ra-la-la-la-la. Hallå? Så, ja då, det var fan alltså. Ja, ja. Ja, så här. Ja då, fråga han ut i himmel och rarajdad. Nej, hårre hejte. Nej, fan, det är en bredd följe med vatt. Detta är när en låna veckan alltså, så ska det... Det ser ut som en döda frå. Alltså, det är lite samma grej här. Här ser du, här är det vår hotell. Nylig, nu är det gått konken hela dritt. Bort jag i kjelar, kun noen måsa på taket. Blir väl asylmottakta hela dritt här med tanke. Han bor snart inte en kjel i hela bygden. Och så är det några år, så flyttar han till Oslo-gryta. Där ska ularna se, pula se, kosa se. Helt helvetes liv när det är Oslo-gryta. Nej, tack. Östlänning av floge, det ska jag jagga för ha för mig. Och blonkis. Och så bynder han nu här och lägger ner färjekajen. Ja, då svälter strejkaj, men det ska du ha förbannat klart för dig. Var en fyr i Gösta centrum det. Harry Moe eller Kajfane, vad han hette. Han gick lite grann emot honom. Då tog han och svälter strejkaj sig månadsvis. Det var kun auäpplen och boxesällan igen på hela fyret. Har du stilt när bak ett spett så du kun öring i vist på honom. Och det gör jag med. Det ska jag dig fan inte rädda för. Nej. Här ser du. Det är måsan som sorterar överallt här. Är kun måsa det enaste talet så växer det måsantalet alltså. Flax i vad var att det där inte stammar rätt. Nej fan alltså. Nu vet han, han Ivar Åsen med det. Han flyttade från bygden, vet du, det är de kanske Norges mest största kändiste. Ivar Åsen, han flyttade från bygden rätt ner till Oslo, for på horhus och skänkte sig dritt av följare, pinade flera hundra år sedan. Och slik blir det kanske med mig också. Men nej då, nå dig du! Nej, det ska jag bara säga alltså. Där kan sitta när det är i Oslo-gryta, både han Soltenberg och han där, fan han heter han med Hentesväs, både här och där. Där kan bara sitta där nere och slå hauda ihop. Har inte du varit för oss sunnmöringar så har inte du haft en pinjestol att sitta på. Det ska du ha jävla klart för dig alltså. Nej, sunnmöringar är där må vi ha. Hallå? Så, ja då, det var fan alltså. Ja, ja! Ja, så här! Då är Kjell Kjellen Byggset på sin årliga pensionisttur till Oslo bygda. Idag har jag haft med mig 60 pensionister på Frognerbadet. Där är det lej ut i och paddla i 5-6 timmar. Jag sa det till dessa pensionistdamerna med blått hår att det ligger och längar ute i den här klorsupan nu. Så det lutar fisk hela gängen. Så drar dock på land. Så nu är jag placerat ner i bussen som en dreven busschaufför. Så hej tena lady, det gällde både kara och kvinnfolk alltså, ej ska fuckan inte ha fulle buss i min med saus och piss och styr när det sätta. Där är det att triva på sig tena lady, men samma du går in i bussen. Så han, ja, där, ser du, så han så må du få jobba lite. Och han säger en pissa till en och han litar i ett kör och så kör med lite och lite och lite och lite och lite. Det här kan vara ett litet tips. Det är så här så driver ska laga tricka och styr och ställ i Oslo bygda med. Ska du sända folk på trick ner i dessa tunnellarna så blir han sittande fast där nere. Hvor i fakan ska gå på nu då? Så det här blir mycket uppegående där nu. Så får du lite på stuss i där. Sån, en och en halv liter. Ja, det här är helt fenomenalt. Så är det som jag egentligen ser utifrån det här nu att jag kunde faktiskt pejst på 2 liter. Så då har jag nöjaktig, ja då vet ni, ja, då har jag nöjaktig en god halvannje, 2 upp i 3 timmar till dig för det så här må skiftas på. Och då ser du jäkla gott far, ser du omtrent så våra klippfisksida, ser du? Då är vi alltså här uppe på Karl Johan, nu ser du valgboden i hjärna här. Nu vill jag gå min tur, checka valgfläsket, se om det är ett eller annat del ut så jag kan få ett eller annat. För nu är jag så svårt att kunna äta räva ta en död flodhäst alltså. Så nu är du uppe i hjärna och se vad dessa olika partier har att by på. Kom an! Lag opp! Sjåna Fabioso, hvor fin han er da. Ja, men han har ikke like fin bart som deg. Nei, han har ikke det. Han skulle hatt seg bart. Hatt seg sånn snårbrems. Han gjorde en sånn julepynt. Han gjør det fram en gang i år, altså. Men det er jagger det nok, spør du meg, altså. Ja, ja. SV, det er litt sånn tog og trikk og styr og stelle. Det er mye tog og trikk. Ja, men trikk er helt ut. Det er fullstendig ut med trikk. Ja, ikke i Oslo. Ja, hvor du skal ha trikk på Sunnmøre, oppe i fjellsiden? Nei, nei, men vi snakker om Oslo. Ja, men alt dreier ikke seg om Oslo. Nei, men her er det kommunevalg.
valg. Er det det? Ja, ja, valg meg her og valg meg der. Altså, østlendinger har floget, og har du fått toppene med blunkis, det er noe av det verste du kan få. Vel, vel, nå begynner du... Nå har jeg heite klokka begynner... Nei, faen, har jeg glemt pensjonisterne og trener lady, sikkert stoppende fulle. Nei, faen, altså. Hallo? Så, ja, da, det var... Faen, altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Ja da, likestilling og likestilling, fru Brom, altså. Her er hun nede i kiosken, sykmelde på tredje måned, og her skal det komme 16 busslasser med japanesere, vet du. Og da må man svele ombord her. Faen, nå begynner vi å få dårlig tid her. Vi må ha mye egne til å styre her. Og nei, det var jævlig. Det gikk jævlig. Ja, men hiver ned i hele dritet her. Sånn. Så er det om å gjøre å begynne å prøve å få ut verste klokken. Altså, jeg er nødde til friluft. Jeg er nødde å tåle lite grann i sjø. Likestilling med her og likestilling med der. Kanskje kvinnfolk på sjøen, men mannfolk som fører... Næja, begynner det å bli meget rød. Jeg mangler lite grann i natron. Men, det får lage også. Så jeg japsa, jeg vet noen faen ikke hva natron er. Nei, faen ikke ut klumpene jeg, altså. Jeg tror vi må ta med stor visp jeg, altså. Altså, når de har dårlig tid, så må han ty til det sånn her. Ja, han slo etter det, du. Helvete, hvordan skal møres. Du begynner å kjorte våt deg nå til hele dritt i. Ja, greit. Der, se nå hvor fint han. Ja, dette er helt perfekte. Se her nå er klumpene i begynner. Jeg får ikke ut verste skala, altså. Vet du hva faen jeg? Jeg tror vi begynner. Tror jeg bare slener. Tror jeg bare slener ta i. Nei, men for helvete faen! Hva er det slags motor ditt faenskap er her da ute? Inni øynene alt her. Ser ikke steikestøv. Helvete seg ikke båt faenskapet da. Jeg blender deg nå. Nei, pina det altså. Ute. Ja, ja. Så. Det er ikke mange liter igjen på etter styret, men du ser her, ja, ja. Japsene er såpass små, det er at det er tre mann på en svele, det. Så det blir meget, det er bare å få ned og begynne å steke opp. Hallo? Så, ja da, det var faen altså. Ja, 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 se her. Ja, her hender det drettes fra gar og grunn. I fjordøysystemet har vi ført inn visse sparetiltak. Du kan gjerne kalle det et slags miljøtips. Det går som følger. Her ser de. Her er det fjernet alt som heter papir og andre styr å torke seg med. Der kommer billettet så alle får på fergen i billett. Alle får en sånn billett når de kommer ombord. Og jeg gir deg beskjed. Ta vare på billettet i tilfelle de må dritte. Da går det som følger. Du sitter på dass og kjøter fullt og tømt rydde alt ihop. Så tar du fram kvitteringen, ja. Du legger inn først en vende. Sånn. Så legger du inn to. Der. Så river de ta et ørlite hjørne på dine her. Sånn. Dine der er jævla viktig, altså. Den legger vi til side, sånn. Bretta ut igjen kvitteringen, ja. Du ser her, det kom til en sånn snerte lite hål i. Da, og vår Herre gitt oss to pedaler, ser de. Ikke en finger som er like lung i dine slaure, men det er en som er litt lengre enn deg inne, i dine stygge finger. Da treder dine på her, ta gjerne blekksida inn, da så det er bil og enga til revinne på dem. Sånn, så treder de inn på stygge finger dine der, og så er det bak, og så graver rent. Ja, det grever, ja det er brutalt, men livet er ofte det. Så grever de rent her, så er det om å gjøre, nå får jeg fram igjen handa, så er det om å gjøre å få handa inn under kvitteringen, og drage rent helt inn med beina, bare sånn her. Slik, nå er her forholdsvis rent, men kjellen la til side seg lite flis her, det ser jeg her, til de spissende på den, så gjør de rent opp under naglet om i den, helt til slutt, sånn. Dette her har vært noe for inni Soltenbergen, eller kan jeg tanke rådlogi nede i Oslobygda. Innenfor dette her på Stortinget, ta vekk dassrullene, gi deg noen kvitteringer, så blir det meget miljøtips. Og så rusker de med dere kvitteringene til slutt, i tilfelle sjekker billetten.
La gå! Her er vi sent ute allerede. Faen, nå vil han jo nå. Hallo! Så, ja da, det var faen altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Ja, her ser du. Her kniper de seg fast opp i fjellsiden igjen. Helsikes plastutstyr. Her kjører vi fonja hvert år. Skyer gardstuene på kjøen med fjøs og kyr og hele forbannede striten ligger og dubber midtfjøs her. Se å bygge opp igjen. Gå sommer i møte med smil og munnje. Og sett, vet du, det er så plaget med rovdyr oppe til styret her. Her er gaupe, her er rev, her er, ja, havørn, hele hakkespett, ikke minst hakkespett, så hakker øynene ut av alt faen som kryper og går oppi siden her. Det er ikke en krone fra Stoltenberg-regjeringen til å få redda geitinget til å styre her. Neida. Så her er det bare å få geitinget og saudinget inn på kjøkkengolvet, inn i kjøkkenskap, opp i kjøkken, inn i kjøleskapet, opp under sengen, opp under dyna. Alt faen du kan tenke deg for å holde rovdyr kjeft i hunder. Og det synes de er meget lite tilfredsstillende. Men la gå! Du må holde den litt slakkere færen opp under her. Da. Det er 101 ute, altså. Vet du, kan ikke spørre en samme hvor mye regnstyr han er, vet du. Det er samme som spørre hvor mye penger han er, det vet du. Men spør du nå hvor mye han er mistet rovdyr, da er det tusenvis, vet du. Ja, ja, så... Nei! Hund i ferd! Kan ikke du passe på din forbannede hund i din da? Ikke så mye å styre med her. Ja, ja, vi er nødt til bare å gå med. La det skje nå da, for helvete altså. Det har vært verre hvis det var kjæringen for å si det sånn. Ha en strålende dag. La gå! Hallo! Så, ja da, det var faen altså! Ja, ja! Ja, ja! Se her! Tepp oss i lite grann, det er sånn her busskjøring ved attåt fergegreiene. Det er sånn hyggelig greie sommerstida. Steik hvor det regner, altså! Det renger til himmelig! Jeg forstår ikke disse strømprisene, altså. Nå fyller de magasinene, og så er det helt sikkert sånn her strømregning. Siste strømregningen jeg fikk, hun var altså så stor at postmannen fikk ikke den ned i postkassa. Kom i postoppkrav hele dritt i. Nei, takk i mitt. Og så er det vinterstida. Der er så gnalle kaldt, altså. Det var altså så kaldt nå i vinter. Jeg tror han var oppe under, ja. Det var en morgen nede i sentrum. Han var oppe i 30-40 minusgrader. Det var så gnallkaldt, og da kjører vi i nypresset her i Lensbruk. Lite grann det fukt inne. Stig ut av bussen, da var det så kaldt at hun bråtna på knellene på meg og bare hang så filje rundt der. Nei, takk i mitt hjem. Var ikke nok med det? Så sier han her, kjømme Fjord1-sjefen dundrende, vet du, og sier til meg at ja, du er nødt til å dra dem fram på Folstadalen og hente 9 skoleungdommer som nødde nedover til sentrum på Sømjink. Jeg heiv min buss i kjære fram i øynene, og er det 30 minus nede i Ørsta sentrum, så er det 50 fram i Nya Dalen. Jeg syste meg fram der, kjømme framåt der, og syns de ser disse her ungdommene sted bort med en sånn autovern-greie der. Tenk, det var en jævla løye måte der stod. Stod liksom sånn sitte her. Tenk, det var løye, ja da. Da har kapteinen da, en liten rødhåret snorvått, vet du. Da har han funnet ut at jeg nå til med å kjede oss. Nå til med å sleike snøvitt og glide kant i her, eller til autovernet. Og ble naturligvis hengende faste med hele tunga og gana og hele drit i der. Og disse 8 hinidiotene der prøvde nå på det samme. Så der hang 9 stykker faste der. Jeg visste nå faen ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg er ikke varme vatten, jeg skal ikke støv ombord inn i bussen. Vet du hva det enda med? Selveste Kjell en Big Set opp på autovernet, balanserende bort gjennom mens de pisser deg ta. Vel, vel, la gå. Sola skiner. Hallo! Så, ja da, det var faen altså. Ja, ja! Ja, ja! Se her! Altså, ja, her ser jeg, nå legger jeg ned her, nå bygger jeg ned, her skal det lages tunnel. Hva i faen jeg skal ta bildet av japsene når det er tunnel alltid til styret? Har de tatt tunnel? Det er nede i hjørnet, vet du, det, og du sitter hele veien og...
utligna vet du, poppa sin öringe. Och när du kör ner i botten, då tar så skaj rivna på mitten där. Helvetes grejer alltså. Nej, tack i mitt det. Är ni sett det sig japsarna? Kör man busslast på busslasta och rota. Och det bilder vad det är helvetes dragning där vet du. Halt det kör med till doke. För bad sig gratis på offentliga toaletter i Norge då. Nej, hela dagen. Kosa sig. Då klipper de tånegler till hele grejen upp i hjørnet. Inn på disse fargedasja. Og helt til slutt så topper de opp i utslagsvasken. Stuper de opp i og ligger som i ryggen et par timer der. Spor en fyr her for å si deg. Hva faen er de etter disse japsene som de ringer på nå? Ja, rå fisk, sa han. Noe smushy, eller hva faen er han kalte det? Smushy, ja. Så her var, og de etter nøyaktig det samme som Stormåse, sa han. Ja vel. Det var samme avføringer som Stormåse med, da, sa jeg. Tresser du kolva ut av kvitmalingsbanen, bare letta på fiskringen? Nei, jeg skal passe seg på Stormåse. For han kan svelge deg på ett jaffs, han har ikke det vært for disse forbanna kameralinsene jeg har her rundt her, da. Nei, fått hun her og meldte et melkveitkleppa, eller hva faen, fått ni hit nå. Forresten, spreker dame, flere 80 år hun. Gjort comeback i politikken, sittende på der. Nei, meget. Skal få sett her. Skal du bygge tunnel og jernbane ikke opp i fjellsiden her da? Nei, takk og pris. God jul. Hei.